Ja, folkens, da er det en ny film til slutt. Jeg har ikke hatt tid til å vært så mye på søketurer i det siste. Så i dag har det blitt en sånn ta det første og beste plassen og prøve noe nytt. Bare for å få søkt litt regnet, så har jeg fåren oppe i slalombakken, ut av alle plasser. Og fin jo peng her da. Men det er jo bare nytt, for å si det sånn. Men jeg får jo søkt i det minste. Og hva ser, så er det en liten bete opp til toppen. Men jeg skal ikke helt opp dit. Regner jeg stert med. Det har ikke jeg tid til. Og hvertfall ikke med en så liten koil. Mykje signaler plutselig. Men vi får se. Har jeg funnet til nå? 1 20-kroning, 1 10-er og 1 50-øring. Så noe er det jo. Så jeg skal nå fortsette her en stund, og så få tilfredsstille den verste søkekløa. Så får vi se. Vi får se om vi får til det her. Vi får om vi er inne i fokus en gang. Smelt av aluminium. Ja, vi ser hva det her er. Kanskje mer aluminium. Neida, en penge. Type 1 krona. Får du se hva. Man får det etter hvert her. Nå får vi inn litt gress her også, kanskje. Så får man kanskje litt sol på det her, med kvite kroppen også. Hva er det her for noe? Ja, hva skjer det her? Ja, prøv å se der, om vi ser noe. Sett. Kronen støkket her. Ja. Det er en fin dag å være ute i hvert fall. Det skal være sikkert best. Jeg blir jo ikke, søker jo ikke nøye i det hele tatt. Her er jo egentlig bare å vase rundt da.
uten noe mål og mening, egentlig. Helt til man treffer på et signal. Men noe finner man jo av og til. Nå har du sett en penge til. En krona. Så det er jo... Det er jo ting å finne. Se hva som er nedi her. Nedi krøkkebærlingen. Vi setter krona til. Nå vil vi se. Hva ble av den? Det var da sånn svarte. Hallo i luken. En sånn. Leke gjemsel i her. Det er faen meg så datt han lenger ned i meg her. Piner meg å se han, så blir han pinet der borte. Det er helt utrolig. Det er sånn trøkkene, silen, selv hva det gjør for noe, det er ikke godt å si. Der, der. Han står der. Der, ja. Det var jo en krona. Jeg tror vi gjetter en krona, kanskje. Ja. Det var faktisk en gammel krona. Det er så gammel og gammel. 76. Det er jo ikke bare kjempe nytt. Det er tilskuere også. Jeg var veldig nysgjerrig på hva jeg fant, men det var bare en krona. Vi får bare fortsette. Må ikke ligge i skyggen. Jeg ser hvor fin her. Litt. Så
sånn der, kanskje. Midt i ei torv. Det var alle ting. Kroner stykke. En av hesten på, det er vel. Jeg får ikke fram dato på. Vi ser hva siste. Det måtte jo komme. Lenge siden jeg funnet nøkler. Tar seg opp det der. Tydeligvis lite strøm på. Tror jeg. Ja, ja. Vi snakker det. Det var flere hjemme. Det er i sekken. Sånn. Nei, da er det avsluttende. Bare å tusle hjem igjen. Hør så, dagens fangst. Jeg prøver ikke å stå så mye i sola, men... ikke bærebære når man har den i skyggen. Det ble noe mynta. Det er jo faktisk en jubileums-10-kroning. Så har vi... oi, sånn. 20, 30, 40, 50, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kronestykker. Sånn går det an til å bruke. Det er for så vidt bra. Gammel mynte. En gammel 10 kroning. Nøkkel, en ny 50-øring som ikke er i drift lenger. Og denne her, realiteten, tror jeg det må være noe smeltet fra en engangsgrill eller et eller annet. Nå skal jeg gnekke på den her, kjenne hjem og se hva det er for noe. Om det er det eller ikke. For her er jo det ellers jeg fant og skrot. Trona. Så jeg har egentlig bare gått etter det som har hørtes kjempebra ut, egentlig. Så det er sikkert djevels mye jeg har gått glipp av. Åhoi, det var en pime litt høytur i dette. Ja.
Jeg har så å si bare gått på de myntsignalene for å være sikker på hva jeg plukket. Jeg har ikke plukket så jævlig mye søppel, men det var ikke så mye søppel allikevel oppi der. Som jeg egentlig hadde fryktet. Så vi får se om jeg blir å ta med flere turer oppi der med en større coil, kanskje. Vi får se. Men det var jo et fabelaktig vær. Nå er det godt å bo i Nord-Norge. Regneskogen trives. Nei, nå er det bare å sette seg i bilen og suse hjem. Så tror jeg kanskje det blir en sykkeltur sammen med madammen. Når det er godt vær. Får vi se neste gang hva til man slipper ut en ny film. Så inntil videre. Happy hunting. Kos dere i god vær, dere som har det. Så ses vi plutselig igjen.